Jeg har med meg konsernsjef i netthandelaktøren Komplett, Lars Olav Olavsen. I studio. Velkommen. Takk. Dere har lagt frem tall for tredje kvartal i dag, og la oss gå rett på tallene. Komplett leverer et resultat på 60 millioner i tredje kvartal. Hvordan vil du oppsummere kvartalet? Jeg syns det er et kvartal hvor du ser forretningsmodellen vår fungere. Vi, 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 vi står godt posisjonert når kundene flytter seg og handler mer og mer online, og drar nytte av det, og vokser 15 vi, og Hele den veksten gjør at vi kan skalere på vår eksisterende infrastruktur og drive mer og mer effektivt. Så kostnadsprosenten vår går betydelig ned i kvartalet mot fjoråret. Og det igjen gjør at ebiten vår vokser med 33 Så et, et godt så kvartal, synes jeg. Dere opplever også omsetningsvekst i kvartalet. Har du noen kommentar til denne veksten? Ja, Vi, vi vokser totalt 15 det syns vi er sterkt. Det er en balansert vekst på tvers av alle tre forretningsområdene våre. B2C-kanalen, hvor vi selger direkte til konsumenter, vokser 9 eh, til tross for at det er det første kvartalet uten, uten koronarestriksjoner på den fysiske handelen. Så Det synes jeg er et sterkt resultat. B2B og, Vox, både B2B og distribusjonssegmentet vårt har rekordkvartaler på omsetningen, drevet av at den eksisterende kundebasen vår bokser, utdanningssektoren vokser, og vi får inn nye distribusjonsavtaler. Men Ser vi på bruttomarginen, så går det noe tilbake i kvartalet. Hva skyldes dette? Det, det er primært to effekter. Det ene er i distribusjonssegmentet vårt der der, har har vi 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 fått inn nye distribusjonsavtaler som som lavere marginer, og, den og når vi vokser såpass voldsomt som vi gjør der, så, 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 så gir det en negativ mikseffekt på totalen. Eh, samtidig er det viktig å få med seg at det volumet vi har i distribusjonskanalen er, er, er veldig veltilpasset den, den vår forsyningskjede, vår supply chain. Så, så det gjør at vi skalerer godt på den og drar ned kostnadsprosenten så mye at E-bit-marginen i distribusjonssegmentet går opp, og den fortsetter å bidra positivt til den, den, over, til den, til den totale lønnsomheten vår. I B2C-kanalen vår, der vi selger rett til sluttkunde, der har vi opplevd betydelig priskonkurranse i kvartalet. Uh, spesielt i begynnelsen av kvartalet opplevde vi mye konkurranse der. Den måtte vi respondere fort på, og det treffer marginene våre negativt. Så har vi selvfølgelig gjennom kvartalet jobbet med å løfte marginen vår samtidig som vi har opprettholdt konkurransedyktige priser, som gjør at mot slutten av kvartalet så ser vi at bruttemarginen vår igjen vokser mot fjordere, men i sum så går den ned for kvartalet som helhet. Skal vi se på hendelser, så fullførte dere også oppkjøp av 65 av aksjene i Ironstone i kvartalet. Hvilken betydning vil dette få for komplett? A Ironstone er, et, er et spennende, en spennende tilvekst for Komplett. Det er et selskap som Tilbyr, tilbyr tilbyr, det vi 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 kaller managed services, og og i i komplett komplett. business-to-business virksomhet så Så har vi opp mot 40 000 kunder, kunder, mange av de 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 sier at de nettopp de tjenestene Ironstone Ironstone er tjenester som som gjerne kunne tenke seg å kjøpe via komplett. Så her ser et et spennende hvor, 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 de, hvor Ironstone tilfører oss en en teknologisk plattform, kan kan tilføre de en mengde kunder, som vi tror kan bli fin, et fint samarbeid årene. Som vi legger jo bak oss 1 12 år med pandemi, hvor koronarestriksjoner har gjort at vi vanlige mennesker ikke kan gå og handle i butikken, vi må faktisk handle på nett. og Det har selvfølgelig slått positivt ut for alle som driver med netthandel. Nå i tredje kvartal er det det første kvartalet vi ikke har koronarestriksjoner. Har det slått negativt ut på deres kvartalstall? Nei, jeg syns vi fortsetter å prestere godt. Uh, vi har 9 vekst i, i det vi kaller B2C-kanalen, hvor vi selger rett til, til, til forbrukerkunder. Uh, og til tross for at, nett, at fysisk handel nå er, er, er fullstendig åpnet og, og uten restriksjoner. Og For meg er det et tegn på at de, endringene i forbruksmønsteret vi har sett gjennom pandemien, er varige. Kundene har funnet ut at handleopplevelsen på nett er god og begynner i større og større grad å foretrekke den. Så Vi tror det har vært et varig skift i handlevaner. og Vi står godt posisjonert til å kapitalisere videre på det og fortsetter å vokse. Hvis vi ser på andre utfordringer for bransjen, så har det vært snakket mye om forsinkelser i leveranser og utfordringer med å få produkter levert. Er dette utfordringen komplett også opplever, og hvordan møter dere i tilfelle disse utfordringene? Det de har vært utfordringer både med tilgang på komponenter og med transport gjennom hele året. Men vi fortsetter å vokse godt, så det er en, det er en risiko og en kompleksitet som vi, jeg syns vi håndterer på en fin måte. Eh, når vi ser inn i fjerde kvartal, så tenker vi at vi i distribusjonssegmentet vårt og i B2B-segmentet har vi de varene som skal til for å støtte videre vekst. Så har vi fortsatt risiko på leveransesiden i, i, i B2C-segmentet vårt. Primært knyttet til kategoriene komponenter og gaming. Men det er ikke noe ny risiko, det er den samme risikoen som vi har håndtert i hele år. I en periode med knapphet på varer, så er også Komplett en foretrukken partner for veldig mange av våre leverandører. Og grunnen til det er at vi har et, vi, vi har et ett effektivt lager. Vi trenger ikke bygge store lagre i mange butikker. Så vi får inn varer. Snurrer det fort rundt på lageret vårt, og får de hendene på kundene hvor produktene blir aktivert og tatt i bruk. Og... For flere og flere av leverandørene våre ser vi at det er en viktig, et viktig parameter å følge. At du får produktene gjennom retail-leddet og inn i hendene på kundene hvor produktene blir tatt i bruk. Og Det er et parameter som vi får tilbakemeldinger på at vi scorer veldig bra på, og som gjør oss til en foretrukken partner i akkurat disse situasjonene. Så vi føler vi er godt posisjonert. Takk for at du kunne være med oss i dag, Lars Olav. Det var altså konsernsjef i Komplett. Takk skal du ha.